Hei, yo, prosjekt Squad. Dette er prosjekt Erlend her. I dag er det Premier League-kamp i dag. Manchester City mot West Ham. Of course City har Colossal Haaland. Oh, man. Men denne gangen så valgte City Pep Guardiola å sette Oteka i mål. Jeg har ikke sett han spilte mye i Premier League-kampen et par ganger, tror jeg. Men jeg tror det er den andre grei god keeper, tror jeg. Og så tre... Jeg vet ikke om det er 3-4-1-2, eller 3-4-2-1. Så jeg vet ikke hva slags taktikk Man City vil prøve på. West Ham har litt på bærtur, to kamper med tap. Og nå er vi ikke på trygg lenger, fordi de to eller tre andre lagene er bak West Ham med 4 poeng. For at vi skulle ta poeng, så må vi slå Manchester City for at det skulle klatre opp poeng opp til 37. For at det øker forsprang. Det kan bli en tøff oppgave. Så dette er jo utsatt Premier League runde 28. Forrige gang vi møtte, så skårte Haaland debut. La oss se. Det var 2-0. Well. Alt West Ham trenger å gjøre nå er, hvis West Ham klarer å slå Manchester City 2 eller 3-1. Seier ville vært helt supert. Og ta med 3 viktige poeng hjem til Loddod stadion. Det kommer ikke til å bli lett for Moyes og hans menn. Men jeg har tro på West Ham. My second team. Are you ready people? Tid for Premier League. Manchester City mot West Ham. Here we go. Holy shit. På Marius med gigaskudd, men heldigvis Fabianski redda den. Første sjanse for Manchester City. Jesus. Men det er godt å ha det gode gamle Fabianski her da, og redda den med feberedning. City startet jo best, men West Ham kom litt bedre. Vi har prøvd å slå innlegg, men blokkeret City 2 ganger. Og corner Manchester City. Men heldigvis Nathan Ake heter utenfor. Fader! Freaking Haaland! City giga mulighet, men heldigvis så skårte ikke Erling Haaland, men han har gjort mange ganger. For det klarte heldigvis å bombe han. City gønna på West Ham i hele... Ja, nesten halvtime der. Så... Men West Ham var litt nesten å komme på den muligheten, men vi klarer ikke å få til å pirke ballene i City 16 meter. Men vi klarer til å forsvare godt til West Ham. Det eneste manglet er at West Ham må score. Men det kommer score til West Ham før eller senere. Holy shit. Nei, fader. Første sjanse på West Ham, men der er det Stefan Oteka. Som står i mål for sitt første Premier League-kamp. Vel, det kom en bra angrep av West Ham. Og så var i stad kom nesten ballen forbi, men jeg mistet ball til Manchester City. Det er bare... Vente litt på rett plass på rett tidspunkt. Da gønner det på, og da skorer West Ham mål, det er jeg sikkert. Hei, West Ham! Holy fuck! Var det Jack Grealish? It is! Det er jo ikke noe kår, det er Grealish, you dumbass. Uff. Vel, man må følge nøye med på Manchester City angrep. Hvis de slipper ballen ut av syne, for da kommer City og straffer West Ham hardt. Hold even nå, med Hammers! Holy shit! Herregud, jeg var redd for at det skulle bli 1-0 til City! Stang ut!
Holy fuck! Og så heldigvis så ble det utspørt til West Ham. Bloody hell, mate! West Ham! Nå må vi score! Ta ledelsen før City gjør det! Og det er fort! Come on, you Irons! Come on, lads! Stå på! Helvete. Nathan Ake skårte med hodet via frispare der Manchester City tok. Faen, det er skjønt. Det kommer til å skje. Vi får jo ikke til å dekke rommet der. City kommer jo jækla med 5-6 stykker med full fart. Kom igjen nå, West Ham. Vi må snu dette. Comeback operation. Come on, boys! Fader, det er sjanse til Manchester City, men heldigvis. Fabianski stopper skuddet Haaland, men Manchester City fikk ballen i retur, men heldigvis har Jack Grealish skuddet gå utenfor. Vi trenger kanskje en bytte som kan hjelpe West Ham prøve å komme tilbake i kampen. Burde kanskje Danny Ings og Ben Rama, og så kanskje ja, midtbaneforsvaret komme inn og hjelpe dem. Sånn at de får muligheten å gå på angrep og prøve å utligne til 1-1. Det er det West Ham må gjøre. Moyes, finn på noen plan B og C. Og det. Og det er fort. Pokkers Haaland! Følg med, West Ham! Faen, du skår Haaland der. 2-0. Man! West Ham hadde mulig å gå på passning 1. Danny Ings går litt i veien for Johnson. Og nummer 2, Johnson klarte ikke å sentre en som var lederom på høyre siden. Og plutselig så skårte Colossal Haaland. West Ham, din klossmajor! Well, det er en ting West Ham kan gjøre, prøv å score 2 mål, og så prøver kanskje for 1 mål til, se om West Ham kan klare enten med uavgjort, eller gå for seier. Ikke gi opp West Ham, come on, man! Oh my god, wow. Phil Foden skårte kanonskudd. Ja, 3-0. West Ham gjorde så godt man kunne for å forsvare til hele veien, men når det er andre gang, så glipper vi bare Nathan Ake, Erling Haaland og nå Phil Foden. Dette blir jo helt vanskelig å komme tilbake på det der. Vel, det er 85 minutter. Mulig kanskje håpe mirakel for 3 mål, men ja. Men vi må bare prøve. How, holy fuck, man. Fuck's sake. Åh. West Ham hadde jo en sjanse med det der. Reddet jo Teka, og så Bernt City klarte å klare den. Problemet var at når vi prøver å gå på angrep, hele tiden, Bernt City parkte den bus. Klarer ikke å gå forbi Ake, Ruben Dias og Kyle Walker. Og det jeg tenkte med de andre kampene på West Ham, de klarer jo å gå forbi motstander og sette prek i kampen. Men, unfortunately, not against the Manchester City and the Colossal Haaland. Det må West Ham finne ut når de møter neste kamp. Oh, not good at all for West Ham. Not good at all. Manchester City hadde stor sjanse, men der redde jo Fabianski. Et minutt av tilleggstid. Well, it looks like it at West Ham går tomhet hjem. For det var for vanskelig å prøve å ta poeng når de spiller mot Match City. De var veldig gode. De vet hvordan de skal angrepe.
That is why Haaland, Ake og Phil Foden crushed the hammers. Well, nå er det 93 minutter. Så kampen er slutt. Manchester City 3. West Ham 0. Son of a bitch, dude. Fuck's sake. Ah! De hadde jo i hvert fall 2-3 muligheter, men resten... Vi ble overkjørt. Manchester City kjørte hardt revet på my second team, West Ham. They parked it in bus. Selvfølgelig, they got the freaking colossal Haaland der. He strikes. Og så skårte målet, lurte Fabianski. Ok, det er ikke lenge til sesongen er ferdig. Jeg vet at det er mulig, kanskje det var T eller 4 igjen. Så dette blir veldig tøff match fremover. Så da må jeg prøve å vinne 3 eller 4 kamper for å berge plassen. For dette kommer til å bli litt tøff. Hvis de andre klarer å gå forbi OSM, og OSM ikke klarer å vinne 3 eller 4, it's over. Da er OSM rykket ned til championship. Well, da er det kamp om å overleve Premier League. Det må Moyes og OSM have a meeting. Kom opp på en plan. Hvordan survive Premier League. That's the focus. And also, second goal. Å vinne Conference League. That's the goal too. Den der Manchester City-kampen, det er bare å glemme. Prøv å fokusere neste kamp, neste lørdag, neste søndag, Premier League. Ja, det vil si nå, på lørdag eller søndag, Premier League mot Manchester City. Manchester United, det er det OSM kan gjøre. Den er ikke en bra dag for my second team, og ikke David Moyes ellers. Well, man må aldri gi opp. Man skal prøve å krige, uansett hva som skjer. Come on, your irons. Well, hope you like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, and subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Hold on! Men... Han er en av verdens beste spillere. Det er han. Det er Haaland verdens beste spiller. As far as West Ham performance. Det der var fullstendig blæ. Kalle Klon er en artig liten hode som har mye rart i hodet. Er Kalle Klon.